Hallo, og velkommen til Mortens fotballskole. Nå skal jeg altså prøve å belære den gjengen her litt om fotball, som jobben min. Kan mye. Jeg har fotballkort. Hva heter laget som Morten spiller på? Norge. Sarpsborg. Sarpsborg. Det er riktig. Jeg rekker på den før dere. Ja, så hvor på banen spiller jeg? Norge. Spiss, midtbane eller forsvar? Forsvar. Forsvar. Opp her. Hva heter serien som Morten spiller i? Tippeligaen. Det heter ikke Tippeligaen, det heter Eliteserien. Hm? Det er byttet nå. Når byttet det nå? Det er første gang det heter det i år. Hm. Det er også en ting vi ikke får den om. Ja. Hva er innkast? Når ballen kommer ut på siden, så skal du kaste den ut. Ja, mange spillere er det på hvert lag. Gratis. 10, det er nesten. Ja, og Filippa? 20. Nei, det er 11. Så du var nærmest. Hvor mange dommer er det? 3. Ja, det er det der 4. Men det er 3 som... En på den siden, en på den siden og en her. Ja, jeg gir deg poeng for den. Det er ikke noe som heter fjerdedommer, men det tar jeg ikke da. Når er det Morten spiller fotballkamper? På senter. Oi! Ja, det er sånn regel noe sønner. Det var egentlig litt lurespørsmål, fordi det kan være på mange forskjellige dager. Det er masse penger tjener Morten på fotballen da. Jeg vet det. 150 hva? 150 kroner. Det kunne vært mer hvis du hadde spilt i Champions League. Hvor lenge varer en fotballkamp? 1000 timer. Hva er det? En drikkepause. Drikkepause? Drikkepause, ja. Hvor lenge varer den da? 10 minutter. Oi! Det er nesten riktig. 90. 90 minutter er helt riktig. Har man på seg når man spiller fotball? Fotballdrakte, ja. Skinnlegg. Leggskinn, ja. Leggskinn. Og lue. Når vi bader, da har vi lue. Vi har vært igjennom mye av det grunnleggende innenfor fotball. Har du noen spørsmål? Ja, jeg. Vi skal lære om fotballskole i dag. Okay. Men vi må rekke opp henne hvis dere skal si noe. Ja. Yeah. Vi er under vannet. Da må vi ha på redningsbåt. Redningsvest. Yeah. Ja. Eller hvis vi dette i vannet, da kan dressen flyte. Hvor gammel må man være for å sparke fotball? 1000. Hvem er verdens beste fotballspiller? Martin? Messi. Kan jenter også spille sånn fotball? Nei. Jo, det kan det, men ikke vanlig. For noen fotballskole?